Beklager stemmen. Klokka er snart 6:30. Jeg og Mikkel har vært våkne siden... Siden... Jeg tror Mikkel våkna 5:30. Og så sto vi opp litt før klokka var 6. Så, ja. Jeg føler at jeg har mindre stemme i dag enn jeg hadde i går. Men jeg tror bare det er... At jeg ikke har snakket tidligere i dag, holdt opp til. Jeg har selvfølgelig snakket litt med Mikkel nå, men stemmen min bruker visst litt tid på å hente seg inn, for nå synes han høres bedre ut. Men nå skal vi ta oss og leke litt, og så blir det frokost etter hvert. Mikkel liker ikke å spise frokost rett etter at han har stått opp, så vi venter en halvtimes tid til, tenker jeg, og så spiser vi litt frokost. Jeg lurer på om jeg skal åpne kaffekalenderen min, og så... lage meg kaffen jeg fikk i går, den flat white greia. Ja, gjør det. Jeg tror vi trenger en kaffe nå. Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should klokka er 10. Mikkel sover lur allerede. Han ble skikkelig trøtt. Og både i går og i dag så har jeg fått den til å sove i senga og ikke sovne på fanget mitt. Noe som er litt trist, for jeg synes det er veldig koselig når han sover lur på fanget mitt. Men siden han sover i senga så får jeg gjort andre ting. Så nå tenkte jeg at jeg skulle pakke opp kalenderet. Først så kan vi ta... Rituals-kalenderen. I dag så er det 10. Og den er her nede. Den såpebar-tingen som jeg fikk i går, den fant jeg ikke på nettsidene dømme. Så jeg lurer på om det bare er noe som de lager til kalenderen for å gi deg en, på en måte, prøvelukt, da. Noe som, la oss være ærlig, funket på meg, for jeg synes den lukta skikkelig godt. Og den hadde masse forskjellige produkter i den mer, jeg kaller det det, lukta. Så jeg gleder meg til å teste et par av dem. Det er søndag i dag, vi fikk nok et duftlys. Jeg er så glad for at de har gjort det i den kalenderen her også. Dette er Savage Garden. Lukter litt sterkere enn det forrige vi fikk. Jeg tror vel kanskje jeg likte lukta av det første lyset vi fikk hakket bedre enn det her. Men det lukter absolutt ikke vondt. Åh. Rituals-lyset lukter så sykt godt. Så har jeg jo også kalendergaven fra Guro som jeg skal åpne i dag. Jeg er ikke sikker på hva det her er, altså. Ikke det at jeg vet hva noe er, men jeg klarer liksom ikke å gjette engang. Dørslag, sånn det går an å slå sammen. Dette passer veldig fint, fordi at jeg har et dørslag med sånt et håndtak på, som fortsatt er helt, men jeg hadde et mindre, for det er ganske stort. Det mindre dørslaget jeg hadde, det sprakk og ble ødelagt. Så dette passer jo marvelous, og jeg liker de som man kan slå sammen på den måten her, fordi at den tar ikke så stor plass i skapet. Tusen takk, Rå! Tok ikke veldig lang tid å pusle i dag, fordi det var bygninger og stasj på. Det gjorde det her, synes jeg var veldig, veldig fint. Så nå har vi jo egentlig bare byen her igjen, så jeg vil tro at, jeg håper at resten av puslespillet er litt lettere enn alt det blå. Selv om det er, kan se ut som det kan bli litt likt ellers her også.
God morgen. Klokka 11. Vi har vært våkne et par timer. Men vi har tatt det helt med ro sånn på morgenen. I dag skal vi få rydda litt etter i går. Jeg må få vaske noen klær. Vi må vaske litt håndklær. Jeg skal også lage sylte. Og jeg har lyst til å lage sånn havreflarn, eller hva det heter for noe. Jeg fant en oppskrift på nettet i går, eller jeg fant den teknisk på melkekartongen. For det var sånn QR-kode du kunne skanne, og så kunne du få den på nettsiden. Så det har jeg veldig lyst til å lage. Jeg har lyst til å filme det til TikTok, fordi vi trenger flere TikToker til desember. Så jeg lurer på om jeg kommer til å gjøre det. Petter skal hente Mikkel før svømmingen klokka 4. Og så til middag i dag så blir det bare det blir rester av denne pinnesteka til meg og Petter, og så skal vi også prøve å se om vi får stekt litt medisterkaker til jul i dag, og da skal Mikkel få det. Men da skal vi åpne litt kalendere, begynne med Yver og Cher. Det jeg har lagt merke til med Yver og Cher-kalenderen er at boksene er i forskjellig størrelse, men stort sett har det som har vært oppe i gang vært på en måte så å si samme størrelse. Her har vi en tube med noe. Dette er en repairing mask. 35 milliliter. Må gå tilbake her, vet du, og se hva som står her. For skadet hår, la virke i 3 minutter. Elsker deg. Skyll av. Reparerende innpakning for topperne av tuppene. Ok, så det skal tas i tuppene på håret. La bare funke i 3 minutter, noe som jeg liker veldig godt, og så skylles ut. Den her skal vi få testet ganske snart, føler jeg. Det var en veldig fin sånn tube, synes jeg. Men, hva står det? With reconstructing jojoba. Ikke sant? Det går fint. Så har vi kalenderen fra Juti. Og i dagens pose så kjennes det ut som det er en... Det er det. Dette er en liten neglelakk. Litt sånn lignende fargen som den vi fikk i Essie-kalenderen. En lys rosa. Skal vi se om den har noe navn. Made in Switzerland står det her. Det står bare et nummer, så jeg vet ikke om han har noen navn. Men den er fra... Jo da, den heter Portland. Mavala? Er det merket, tror jeg? Men en fin neglelakkfarge. Som jeg sa, så liker jeg sånne lyse, for det synes jeg passer fint på neglene mine. Og så har vi adventskalenderen fra Essence. Tida her. Og i dag så har vi mer ting som er vanskelig å få ut. Dette er vel mer nail stickers, vil jeg tro. Face and nail pearls. Jeg vil vel kanskje tro at det her er litt sånn... tungvint å ha på neglene, for jeg vil se for meg at de detter av ganske fort. Men da kan man jo kanskje bruke det til å pynte seg litt i ansiktet, hvis man vil det. Det her er ikke noe jeg kommer til å bruke, så det kommer jeg til å se om jeg kan gi videre. Jeg er ikke noen sånn særlig sånn perler i ansiktet type person. Men ja, nå skal jeg gå ut og så skal jeg hjelpe Petter med frokosten. Få oss noen frokost, og så begynner med litt matlaging. We'll talk a cup of kindness yet for days of long time. And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand. Klokka er litt over 12, vi har spist frokost. Og nå skal jeg begynne på sylta. Jeg har
stekeflesk her som jeg kjøpte i Sverige, som jeg har hatt i fryseren frem til i går, og så tok jeg ut det. Og nå skal jeg måle opp 2,5 kilo. Den her skal være 1800 cirka. Det er også sånn papir på, det må jeg huske, så ikke jeg hadde puttet den her oppi. Det tatt seg ut om jeg bare puttet den her oppi kjelen, og så... Herregud da. Sånn. Vi må gjøre det. 1,793. Det er greit. Den var tom. Vent litt, må hente papir. Som sagt, skal ha 2,5 kilo. Dette er den oppskriften på ribbe. Ikke ribbe. Ikke det jeg lager. På sylte som jeg har brukt nå de seneste årene. Det er fra gladkokken.no. Og det er... Altså, jeg lærte jo å lage sylte av bestefar når han levde. Jeg lagde sylte sammen med han et par år. Mer enn et par år. Men så er det sånn... Den versjonen av sylte som han lagde... 2,6... Du vet hva? Det går helt fint. Vi tar det. Den sylta som han lagde, er det litt mer steg til. Det er litt mer... hva skal jeg si? Jeg synes den her er litt lettere, faktisk. Pluss at med den jeg lærte av bestefar, så trengte man hel buklist, som man skjærte på en spesiell måte for å få en lang. Mens her kan man bare bruke vanlig stekeflesk, og det liker jeg. Pluss at han blir veldig god. Nå skal jeg gå og vaske meg på hendene, og så skal jeg vise dere hva første steg er. Her har jeg en kjele med ca. 2,5 liter med vann. Og så oppi der, så skal jeg ha tre laurbærblad. Jeg er litt sånn her, kanskje det hadde lønt seg å ta opp i det etter at jeg hadde hatt opp i flesket. Ja, da tar vi opp flesket nå da. Så legger jeg, det kan enn jeg må ha opp i litt mer vann. Skal vi se. Det gjenstår å se. Plupp. Nå har jeg nettopp vasket meg på hendene, så da bruker jeg en sånn tang til å ta i kjøttet med. Man kan alltid bare vente litt igjen. Vet du hva? Vi gjør det litt på sånn guros måte, for jeg har egentlig gjort det litt feil nå, men vi bryr oss ikke. Det ordner seg, som det heter. Jeg skulle egentlig vente til vannet nesten kokte før jeg hadde opp i flesket. Men vi setter på noe, så går det fint. Sånn. Oppi nå sammen flesket og laurbærblad, så skal jeg ha en spiseskje med hel pepper. Dette skal jo på en måte ikke være med i selve sylta etterpå. Dette er bare for å smaksette vannet. Vi skal ha mer krydder etterpå, men det her skal koke i 2 timer, så jeg tenker at det er ikke sånn kjempehast å ordne det nå. Og så skal jeg ha en spiseskje med salt. Hei og hå. Og så tok Petter klypa mi, så da rører jeg og søler. Er det mulig? Sånn. Ja da, vifta takk. Der kom klypa mi tilbake. Nå skal det her få lov til å koke opp. Ja, som sagt, koke opp til det koker. Og så skal det småkoke trekke i 2 timer. Så da bare følger jeg litt med på den her til når den begynner å koke. Prøver liksom å røre litt sånn. Flytte litt på det så krydder blir litt sånn. Fordelt utover her. Sånn. Så skal den stå i 2 timer som sagt, så da er det ikke så mye jeg får gjort fram til etter det da. Så det kommer til å ta tid. Mens jeg har
krydderet fremme, så kommer jeg til nå til å gå over alt sammen som vi har her, og se om det er noe jeg kan fylle opp i de krydderglassene i skuffen og sånn, før jeg setter bort krydderet. En ting jeg fant ut av nå når jeg drev og fylte på krydder og sånn, var at jeg må skrive opp handlelista, hva heter det? Gressløk og timian. Jeg har sånn handlenotat på telefonen min, sånn at når jeg kommer over ting som jeg vet vi kommer til å trenge, så skriver jeg det der, og så hvis jeg skriver en annen handleliste, så passer jeg på at jeg går inn og ser på den jeg har på telefon, sånn at jeg kan føre opp. En annen ting er hvor utrolig tilfredsstillende det er når man tømmer ting i skapet. Jeg tømte rosmarinposen, jeg tømte denne crushed red chili, det er sånne, eller altså, de er crushed, men det er ikke malt, så det er liksom chiliflak. Så tømte jeg denne med timian. Jeg tømte denne med helt svart pepper, for den har jeg både i pepperkverna, men så har jeg også en beholder i skuffen med helt pepper, som jeg fylte opp. Og så tømte jeg også gressløken, men den kastet jeg med en gang. Dårlig planlagt. Men nå skal flesket her stå og trekke i 2 timer. Jeg skal sette på telefonen min. Og så skal det jo avkjøle seg litt og sånn, før jeg kan på en måte gjøre det om til sylte. Jeg har gått over til nå å begynne å bake det jeg skulle, og driver og filmer TikTok på det. Så får vi se hvordan det går. Jeg skal lage havreflaren med sjokolade. Aldri laget det før. Så vi får se om det kommer til å funke. Jeg har troa, altså. Det virket ikke som det var kjempekomplisert, så da går vi for at jeg kommer til å klare det her helt fint. Jeg er relativt god på baking, om jeg kan si det selv. Så en annen ting jeg må huske å skrive opp på handlelista er smør. Nå har vi bare bittelitt grann igjen av det smøret til Petter som er uten salt. Så det må vi også huske å kjøpe mer av nå før jul, for det kommer det til å gå litt av, for å si det sånn. Hei alle sammen! 10. desember, nå måtte jeg tenke meg om, men det er 10. desember. Og nå er en grønn pose. Jeg kjenner jeg har ikke fått mer kaffe på morgenen, så kanskje det kan være en god kaffe oppi her. Det er det, i hvert fall kaffe. Nå skal vi se. Skal vi se, legger vi den til side. Og her har vi en espresso. Og en Miami Morning Blend. Aldri vært borti. Kule farver da. Så da skal den testes. Den er litt for sterk sånn nå. Den skal vi ikke ta. Men jeg skal prøve den her. Morning Blend. Håper dere har en fin dag. Her er det mye snø. Jeg må muligens ut og måke. Hysj og æsj og fysj. Men det må til. Så da får dere ha en fantastisk søndag. Og så ses vi i morgen. Ha det! Vi hadde fått et spørsmål om vi kunne vise frem den ramma her i vloggen i dag. Det er den vi lagde i Vlogmas-videoen som er lagt ut i dag. Jeg ble veldig, veldig fornøyd med den. Jeg synes den ble skikkelig koselig. Og så synes han passet veldig fint i gangen her. Det eneste var at jeg måtte snu kalenderen min nå som jeg skulle filme, for det er bildet av Mikkel der. Men nei, jeg likte den ramma her skikkelig godt, og jeg synes han gjorde seg veldig fint i gangen min. Han passet ikke helt i stua min, men i gangen min passet han. Petter har nettopp hentet Mikkel. De skulle på svømming. Guro har livesending på Instagram, så jeg lurer på om jeg skal sette meg ned og se på den. Ellers så har jeg også begynt å lese den Tessa Bailey juleboka. Jeg fikk lest 100 sider eller noe sånt mens Mikkel sov lur i stad. Så det er også litt sånn at jeg vil gjerne lese videre på den nå. Men jeg tror jeg vil se litt på livesendingen til Guro, og så får jeg lese litt etterpå. Jeg fikk laget sylte i livesendingen. Ligger nå i press under noe rødkål, så det er kjekt. Fikk også snakket en del om andre ting på livesendingen, for det å lage den sylta tok ikke så lang tid som jeg tenkte. Så jeg har sittet nå frem
klokka er nå 17:09. Nå kommer gutta mine hjem. Klokka, jeg vet ikke hvor mye klokka er, for å være helt ærlig. Kanskje rundt 7? Who knows? Men jeg sier takk for i dag nå. Jeg har lest ferdig en bok. Ja, ikke se på genseren min. Jeg må legge den til vask. Jeg har det med å blø neseblod når jeg får gjøre det. Og det jeg har gjort i dag, så, eller nå nettopp egentlig. Jeg har nettopp fått vaske av nesa. Og det har gått litt utover genseren min, for jeg visste ikke at jeg blødde. Så jeg skal få tatt litt sånn flekkesfjerner ting på den, og så lagt den til vask. Men jeg sier takk for i dag nå. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin start på uka i morgen. Og så snakkes vi. Mikkel får nå litt melk før han skal spise grøt, og så er det kvelden. Jeg sier nå takk for i dag, for at når vi har lagt Mikkel, så skal jeg ta med en kjapp dusj før jeg begynner å redigere. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.